Jeg rotet fælt her nå, men jeg var liggende i stand her, og nekter det. Hit! Jeg var den der. Og igjen. Jeg satt seg der. Jeg rotet noe enormt her, så kullet ligger her. Å fy faen, var det mange der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 stykker. Det gikk jeg rett forbi i stedet. Ja. Der satte de seg.